alle sammen! Jeg er litt våknet, og jeg har faktisk ganske mye å gjøre i dag. Så først skal jeg ta en dusj, og det kan dere være med på. Mens jeg er i dusjen, så pleier jeg å vaske han her hver femte uke, så du skal være med inn, men du har ikke så lyst. Dette er Papus våt. Ja, du kan få lov til å gå ut. Kan du ut? Flink. Sånn ser han ut når han prøver å tørke seg. Ja, men du, jeg har lagt opp. Se her, Papi. Kom igjen. Kom. Dit. Ja, der kan du tørke deg. Ja, er ikke det fint? Han elsker å tørke seg. Vil du se på han? Ja, hei! Making myself some juice. This is my breakfast. I usually, sometimes I skip, but this time not. Frokosten min består av 2 brødskiver. Må ta på litt grønnsaker for å vise at jeg er sunn på vloggen. Og så har vi jo the juice. Så har jeg tatt opp paraply. Ja, den der må jeg egentlig få over der, men det er ikke så viktig. Jeg skal vaske bordet, og nå putter jeg ut poten. Ok, man ser det nødvendig. Men nå fikser jeg sånn. Oi, faen, det kom litt i lamonaden min, men ja. Og så vasker jeg over sånn at det ikke er ekkel pollen, sånn at omgivelser er veldig viktig hvis du skal jobbe bra. Altså, jeg føler meg ganske privilegiert som har egen platting, så det er veldig koselig å sitte her og gjøre ting. Altså, I am living my best life. Dette er sånn... Dette er de koseligste stundene! Den her smaker agurk. Jeg vet ikke hvorfor, men paprika skal ikke smake agurk, og agurk er ekkelt. Nå er det så mange gressklipper her! Oh my god. Jeg fikk nettopp vite at jeg er politianmeldt på grunn av videoen jeg postet i går. Altså, den der er min ærlige mening om norske kjendiser. Jeg trodde at jeg var storsnakkis. Grusomme B.I. postet jo videoen av at Sandra tok kokain på åpen gata. Altså, jeg, sånn, literally, det er jo ikke en utsatthet, og det med at hun slår, altså, alle har jo sett det. Oh my god, hvorfor skal jeg bry meg om dette her? Sandra er en kaotisk person, og ja. Just enjoying my lemonade and in my pants. Videoen er jo ute på nettet, uansett, og så er det sånn, jeg anbefaler at du sletter den videoen. Altså, ok, hvis den er slettet, så har du jo uansett screened recorden og sendt det til politiet. Det er ikke med måte på hvordan man ser ut i dag. Nå tar jeg på yndlingssolkremen min fra Neutrogena, jeg vet ikke hvordan man sier det. Men Tim var sånn, Jenny, har du ikke på solkrem? Nei, jeg har ikke det. Og så er Tim Christian, the top 1% beauty guru in Norway, very good. Nå er jeg på vei til butikken med mamma og papi. Jeg prøver ikke å filme mamma, fordi hun har ikke så lyst til å være offentlig, slik som meg. Selv om vi vet at hun hadde blitt mye større enn meg om hun hadde prøvd. Kjøp inn ingredienser til burger, og så får papi en liten tur samtidig. Nå går jeg bare rundt på butikken. Jeg har funnet egentlig alt. Kjøttet litt. Nå skal jeg i hvert fall lage burger, så jeg har gjort klart kjøttet og alt du trenger for å fritere, eller for å fritere, det er basically mel, egg og vann, og så, ja, salt og pepper da. Sånn her blir da burgeren. Jeg må finne dressing! Den ser jo veldig god ut da. Den blir kjempegod. Ja. Jeg fikk 34. Rockstar! Wow! Oh my god. I'm ready with my foundation chile, as you might see. Kan ikke snu på kamera? Nei. This is what I'm wearing. Don't wear socks now. I need to find them soon. Turning off the lights now. Very messy, but it's okay. As the rest of my room. Jeg må bare... Ja! Jeg har kanskje ikke informert dere om hva jeg skal.
Jeg skal nemlig på ut og spise på ut. Jeg skal ut og spise med jentene. Og da tenker jeg at det er greit å ta med litt sprit, fordi man vet jo aldri hvor kvelden ender, for å si sånn. Helvete, nå må jeg finne sukker. Jeg tok det av i sted, vet du. Ok, jeg skal se. Fant sukker. Denne genseren er litt sånn at hvis jeg beveger meg for mye, så revner den, føler jeg. Og jeg vil ikke at den skal revne, så jeg går helt inn sånn. Så nå er jeg nesten ute av døra. Jeg skal bare pusse tennene, finne annen ladedel og øreplugger. Så er jeg ready to go, og selvfølgelig har jeg på munnbind på bussen. Ok, ser fantastisk ut, sånn som vanlig. Som dere sikkert ser, så er den her, altså, den er jo fake. Kjøpte den i Kina, sånn, bare så dere vet det, sånn at det ikke virker som en som bruker penger på sånne ting. Og så står jeg med den der her, fy faen, så dobbelt moralsk. Nå da. Jeg er på vei ut nå, jeg må faktisk rekke en buss, så jeg viser dere etterpå. She's an icon, she's a legend, and she is the moment. Jeg er på vei, looking good, denim på denim. Oh my god, so iconic. Fresspen. Hei, nå er jeg på Sumo og spiser. Mari, vil du være med? Nei, det er ingen som vil være med på bloggen. Jo, det er det. Vi har akkurat bestilt mat. Vi er en halvtime før skjenking og mat stoppet, så vi har litt dårlig tid. Det er veldig rart å være ute i offentligheten igjen. Det er ingen som har spurt om å ta bilder med meg, så det er veldig rart. Det er jo ingen jenter her da, så jeg skjønner det litt. Oi, hvem ringer? Hva? Vi fikk gratis vin! Vi fikk gratis vin! Den er tydeligvis dyr. Den er... Nei, jeg tviler. Nå har vi fått maten vår. Alle sammen er kjempefornøyde. Her er det mye variasjoner. Alle overflater. Vi har vasket alle overflater. Vi har vasket bokket alle overflater med sprit. I dag er det lørdag. I dag er det lørdag. Vi koser oss på Sumo. Jeg er veldedig i dag, så jeg tar hele renningen. Veldig rik egentlig. 2000, herregud, det er jo bare lommerusk. Nei, det er ikke det. Det er så slitsomt å være rik. Er det Chanel-jakke igjen? Horskjøp! Altså, Vita Vanda kom i avisen på grunn av meg, på grunn av de redigerte bilder, og jeg fikk ikke creds i det hele tatt. Veldig, veldig trist, egentlig. I'm getting raped tonight! R.I.P. the pussy! Yeah! Miau! Jeg skal legge drink på han. Ok, det er egentlig en... Star Martini, jeg vet ikke om man kan si det en gang på YouTube. Tar jeg alle her. Så tar jeg sånn to tredjedeler, ikke... Dette er pasjonsfrukt da. Alle er pasjonsfrukt. Nei, to tredjedeler er pasjonsfrukt. Pensjonsfrukt, som jeg også liker å kalle det. Spiller mitt eget spytt. Og så er det resten. Da er det den siste tredjedelen. Det er vaniljevodka. Smaker altså... Hva heter det da? Det smaker jo marshmallows! Ja, det er Afran! Afran, det er Afran! Jeg skrur den her, skrur den. En død person her! Bu, bu, bu frem! Er vi på vei til noen gutter? Eller vi er hos noen gutter. Og, altså, vi er litt færre enn det vi pleier å være, fordi vi måtte dele oss siden 10 og 10, ikke sant? Ja, som dere ser, vi er ikke så mange, ikke sant? Fordi... Hei alle sammen, jeg har fått meg en ny kjæreste.
kjæreste. Nei, ikke det engang heller. Hei! Nå kommer jeg med teppe. Ja. Og vi skal kose oss. Altså, hvis jeg går med dette her, så ser jeg veldig sommerlig ut, men det passer jo ikke sminken min. Plastic fantastic, altså man kan se plasten gjennom leppene mine. I don't think it's nice anymore, but I like having big lips, you know. Så tenker jeg på dette. Kanskje ta en strikke genser over da. Okay, ready to go. Solen, min verste fiende. Neida. Faen, jeg glemte å smøre meg. Nå kommer Tim Christian til å bli så sur. Jeg glemte, eller han blir ikke sur, han blir sånn, Jenny, hvorfor smører du deg ikke? Og så er jeg sånn, fordi jeg glemmer det. Oh my god, jeg må ta på solbriller. Sånn, my cakey makeup is very too much today. Men anyways, I gotta catch a bus. Ok. And anyways, det ble veldig varmt, så jeg tok den her oppi. Oh my god. Så nå skal jeg vente på bussen, og så skal jeg møte de andre jentene på Nasjonal. Jeg trodde jeg så henne, jeg skjønte, og så vinket jeg, og så var det ikke henne. Det var dritflaut. Ok, så jeg vet ikke hva problemet mitt er, men jeg bare hater å bli sett in public alene, for jeg er sånn, tenk om noen ser at det er meg, og så går jeg alene, og har hun ikke venner, eller later hun sånn, skjønner dere hva jeg mener. Så nå så jeg bare og blogger til kamera. Det er jo enda verre, så ja. Vi er på Mekkerne, så vet vi Jenny, og hvis det er så koselig. Vi måtte bare si hei, ja. Jenny er de morsomste. Ja, og veldig ikonisk. Ja. Så vi har kjøpt slush, og vi skal blande det med sprit. Sprit, da. Ja, nå skal vi konserveres. Vi fant noen random menn på Grønland som prøver å få oss inn i bilen. Og han er så dum. Hva er det vi driver med? Ja, dette er min adopterte venn. Vi ble adoptert samtidig. Gjorde det? Ja. Er du fra Saul da? Ja. Åja, ja. Soko, ja. Saul. Hva er det du sier? Saul, wow, Saul, wow. Ok, jeg fant på en lek, og den som mister flammen sin først, den må ta 5 slurker. Ja, greit. And who's? Jenny. Det går dårlig. Det var min. Det er for mye vin. Nei. Det er Mexico, you want to talk? Et resultat av Jenny Huse. Hvor mange stemmer? Jeg er på YouTube i morgen. Du må stole da. Hvem har... Det er ikke så stor! Det går veldig. Vi har jo sett den TikTok-en. Ja, men du må også gjøre det til av det. Vi gjør det til. Nå skal Jenny drikke en slukkehjelm. Da er Heineken-boksen her. Du har jo bare klær deg i trullet. Å, så godt. Å, så godt! Det er 60% her! Klokken er nå passert 4, og damene er klare for norsk! Og vi må ta et glass før vi bestemmer oss på hva vi skal gjøre videre! Oscar! Jeg savnet Oscar! Han gikk på videregående med meg. Jeg håper meg for forskjellige sko. Det er en jævlig lov! Nei, du, kan jeg ta på taket? Kan du ta på? Nå er vi på vei til mat. Åh, vi får se på det.